Her er det nye kamera. Er det sunt å svette da? Folk kjører i bekken borti. Hva er det nå da? Se til høyre her. Venstre for deg. Ja, kom igjen! Ja, ja det er bra! Det er bra! Jo da, det er det. Ja, det er noe der til halvår. Bare salg og bare unnskyld. Nei! Ja. Ja, kom igjen. Kom igjen, gutta. Kom igjen da. Ja. Kom igjen. Ja, kom igjen. Kom igjen. Ja, bra. Og kom igjen. Kjøp på. Kjøp på. Ja, kom igjen. Kjøp på. Ja, kom igjen, kjøp på. Kjøp på, guttene. Ja, kjøp på. Ja, bra. Ja, kom igjen, gutta. Kom igjen. Ja, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Ja. Ja, bra. Ja, bra, gutta. Kom igjen. Ja. Ja, bra. Kom igjen! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Kjør på! Kjøp på! Det er godt! Det er godt! Det er godt!
Det er godt. Nei, det er godt. Å, så bra. Nei, så bra. Nei, så mye. Det er godt. Det er bra. Det er godt. Ja.